endelig om sen er vi klar igjen til å gjøre nye bravader fromt for store slem. En gullvarehist, en kassaskaptist, det går med litt list. Ja, det så vi sist. Men vi må ha planer, det vet vi fra før, sånn at ingen aner hva pokkeren vi gjør. Vi slår til igjen, vi er tidens menn, som har mot i brøst og vett i panna, ja som en. Her skal det bli spill, jo, hei, for Benny og Kjell. Å nei, hver vidige kveld, å nei, vi får nok til. Egon Olsen, de er arrestert. Ja, så har hun tatt fra oss nok en gang vår tappre boss. Vi kan bare sørge over Egon Olsen der han sitter nå, der han sitter helt alene nettopp nå. En gang skal vi nok gi noen der et sjokk, når vi drar til Mallorca full av gull i samla flokk. En million der, til ryper og klær, en gul moped her, en mingstora der. Planene gjøres klare i Egons logi, kjæl så venter han bare på å bli satt fri. Og hva slår vi til? Med dynamitt og drill, sånn at hele byen skal våkne opp og skvette til. Da skal det bli spill, tjo, hei, og Benny og Kjell. Å nei, hver vidige kveld. Å nei, vi får nok fell.